arrangere sånn som dette her, det er en drøm for en som har gjort mye sukkerstryk og den slags. Altså, egentlig er dette her litt sånn tradisjonell, sånn nesten senromantisk fullskala orkestrering, og det er jo utrolig gøy å kunne bruke orkester sånn som det er ment å bruke, sånn som for orkester er jo for den perioden. Det er bare en vanvittig følelse å liksom få musikken med til liv på en måte da. En setting som det her, det er egentlig en helt ubeskrivelig følelse for oss som har skrevet musikken og sånn. Prøvene med KORK, det blir ekstremt spennende, altså det er noe helt nytt som vi aldri har gjort før. Vi har jo hørt orkestret spille på andre skiver før, men aldri øvd sammenhet, så det er jo faktisk en barndomsdrøm som kommer i oppfyllelse da, og det, vi er veldig spente på det og håper ikke vi skuffer dem på noen måte, for de er jo superproffe, så vi får prøve å spille riktig. For oss så er det jo, det blir jo høydepunkt i karrieren så langt, jeg må innrømme det altså. Og vi har jo alltid vært et band som har brukt mye symfoniske elementer i musikken da, men vi har liksom ikke hatt den muligheten til å bruke ekte orkester før, så vi har liksom blitt brukt mye med samples og synter og sånne ting. Så for oss så blir det her en enormt vanvittig fet opplevelse. Nei, jeg digger det. Jeg har digget Dimmu Borgir veldig lenge. Det har ikke noe med kor-karrieren å gjøre, egentlig. Men jeg tror generelt alle i koret synes det er veldig kult, altså. Det er litt annerledes enn det å klare å holde noe, kan man si.